seeking I found in here every day for us. Clean det på. Whatever. Bare clean det på. Fest av noe jævlig. Bare clean det på. Det gjør vondt allerede. Er det glatt? Har du funnet ut av hvilken vei hårene strekker seg? Ja, jeg har jo det, men jeg vet ikke helt, for det er så jævla mye her. Jeg lover på det. Kjell Du har jo griner bare mer. en busk her, i hvert fall. Kjell griner mer, i hvert fall. Vi må se. Vi må ha en gang Du til, må tror ta jeg. en på toppen her. Marius, Nei, det er ikke så mye. Kjell grein mer. Stian og Jeg er fornøyd. Sånn er det når du sparer så langt hår. Au! Er det godt? Er det godt? Au, er det godt? Au, jeg vet, ja. Jeg vet ikke helt hva du liker egentlig, men Trekk den oppover! Den veien, ja. Den er ganske glatt, den, ja. det er noe Lasse Stefan sier. Hva mener du, Marius? Viking, where are you now? I'm in Norway, in Skudeskarie. Ja, det er ikke noe sånt. And And we're on our way to Preikestolen, where we're gonna have a look at the water. which fjord is that? Lysefjorden Lysefjorden, ja. in Norway. In Norway. Okay. 2010. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on, we'll come on, we'll come on. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on, we'll come on, we'll come on. We'll come on. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on. We'll come on. We'll come on. We'll come on. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on. We'll come on. We'll come on. We'll come on. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on. We'll come on. We'll come on. Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on. We'll come on. We'll come Because we are your friends, you'll never be alone again. We'll come on. Vet du ser jo ikke om det er høyt eller ikke med kamera. We'll come on. We'll come on. Men det er høyt. Jævlig høyt. Sånn.
Nei takk. Nå? Cargo. Nei. Vi møtte deg her nede. Proteinsjekk og Å, gode. Siglemonster. Du, Torgen. mer ut fra kameraet. Kjell, hva syns du om denne plassen? Denne plassen er helt jævlig. Altfor. Hvor er vi igjen? Hvorfor foreslå at vi skulle reise hit? Det var ikke min idé. Var det noe bedre å gå til Skjerag? Hæ? Nei. Det er bedre å sitte på verandaen hjemme. Hvor fallhøyden er 10 centimeter. Syns du det? Nei, det var topp. Først opp og sier selv. Ja. Nå skal vi snart hjem. Vekk fra det her. Hvite Viking er på Lysefjorden, på Prekestolen. Og så er det bare Fuck yeah. Sucky, monkey bunky.